Enkle DIY-veggkunstideer. Å forvandle tomme vegger til veritable lerreter fulle av personlighet og stil trenger ikke være en herkulisk oppgave forbeholdt de kunstnerisk dyktige. Her presenterer vi et kompendium av enkle DIY-veggkunstideer, som inviterer selv de uinnvidde til å ta del i skapergleden. Begynn med den enkleste bestrebelsen, strengkunst. Denne metoden innebærer strategisk plassering av pinne eller spike i et forhåndsbestemt design på veggen eller et trepanel, og deretter veving av hyssing eller garn mellom disse for å fremmanne intrikate mønstre eller avbildninger. Kompleksiteten til designet ditt kan variere, utelukkende avhengig av ambisjoner og tålmodighet. En annen vei som er verdt å utforske er bruken av washi-tape, en japansk dekorativ tape, for å lage geometriske design eller lunefulle konturer direkte på veggen din. Dens forgjengelighet og enkle påføring gjør den til et ideelt medium for de som er motvillige til engasjement eller i midlertidige boliger. For de som er forelsket i den rustikke sjarmen til vintage kunstgjenstander, vurder jakten på dekopi ved å bruke sider fra foreldrede bøker, aviser eller til og med personlige fotografier, og feste disse til et lerret eller direkte på veggen, og deretter påføre en sile, kan gi bemerkelsesverdig personlige og stemningsfulle stykker. Å inkludere stoff i veggkunstrepertoaret avslører nye teksturer og dybder. Bruk et lerret eller en enkel ramme som base, og fest stoffet med stifter eller et lim. Denne teknikken kan gjenbrukes skjæreplagg eller stoffrester til kunst, og kombinere nytte med estetisk nytelse. Til slutt, ikke undervurder den transformative kraften til en omhyggelig kuratert gallerivegg. Ved å kombinere utskrifter, enten de er profesjonelt produserte eller av personlig betydning, sammen med tredimensjonale objekter og typografi, kan det skape en dypt overbevisende visuell fortelling i boligområdet ditt. Oppsummert er inntoget i DIY-veggkunst kun begrenset av fantasien. De nevnte bestrebelsene gir bare et glimt inn i de grenseløse mulighetene som venter på de som er villige til å utforske kunstnerskapet som ligger latent inne og skjønnheten i skaperverket tilgjengelig for alle.